du de ideene her? Hva har skjedd? Mye har skjedd. Stort spørsmål. Ja, det veldig, veldig stort spørsmål. Jeg prøver å dra litt ned, men kanskje peke på tre sånne hovedtendenser som jeg kanskje har sett. Og det ene er jo tilgjengelighet. Fordi det har aldri vært så mange aktører som driver med litteraturformidling, og så mange arenaer for litteraturformidling som det vi ser i dag. Nå har jeg jobbet litt mot folkebibliotekene de to siste årene, og der har det også vært en eksplosjon i forhold til det å drive med litteraturformidling, og det å lage litteraturarrangementer. Og det har vært en sånn stigning de siste årene, og det tappet seg da med fjoråret. Statistikken for fjoråret som viste at folkebibliotekene hadde hatt 47.000 arrangementer i løpet av fjoråret. Og jeg tenker nå, kanskje vi får en vekst i år, og da tror jeg det vil stabilisere seg på sikt, fordi at taket er på en måte nådd i forhold til kapasiteten. I tillegg så har det blomstret opp flere litteraturfestivaler. Nesten hver lite tettsted eller by i Norge har, med respekt for seg selv, har nå en litteraturfestival. Det er kommet litteraturhus i flere norske byer. Vi ser at organisasjoner, foreninger og andre som tidligere ikke drev med litteraturformidling, nå gjør det. Vi ser at tidsskrifter og aviser som tidligere bare forholdt seg til tekst, nå også lager litteraturarrangementer for å promotere og vise frem tekstene sine. Forlag, som kanskje før når de skulle lansere bøker, mer hadde lukkede pressevisninger, nå mer lager åpne litteraturarrangementer for alle, med lesninger, med samtaler og annet. Vi ser Munch-museet som et eksempel, som holder på med kunst, men som nå også har hatt litterære dager da, i regi av Karl Ove Knausgård. Og en mange rekke andre eksempler. Men vi ser at det eksploderer. Det er litteraturformidling på pubber, kaféer, mange arenaer rundt om. Så det er veldig mange aktører som er der ute. Det andre tenker jeg at vi har sett en professionalisering av litteraturformidlingen. Og det er flere forfattere som har blitt like gode som Torgeir til å formidle og lese og snakke med publikum. Der er det også en del formidlingskurs, blant annet i regi av Forfattersentrum, som skal lære opp forfatterne til å stemmebruk, til det å formidle ting og kommunisere med publikum. Så vi ser at det er mange flinke formidlere der ute nå som kommuniserer godt, mye flere enn det var før. Vi har fortellerutdanninger, en rekke formidlingskurs som finnes rundt om. Og i tillegg så er man også profesjonell i forhold til det å sette sammen program, arrangementer, kombinere forfatter eller andre som passer sammen. Intervjurollen har blitt mer profesjonalisert. Vi ser at det er mange flinke intervjuer der nå. Vi er flinke til å sette sammen rett intervjuer med riktig intervjuobjekt. Og så er det som handler om de praktiske rammene rundt det å drive med litteraturformidling, særlig da når man skal lage litterære arrangementer. At de er proffe, at arrangørene har en, hva skal jeg si, en dedikert ramme rundt det de holder på med. Og det var også veldig åpne for når vi skulle starte opp Litteraturhuset, før vi startet opp, var at innholdet er selvfølgelig det viktigste, men vi ville også gi en total opplevelse til publikum, hvor de skulle føle at de var med på noe viktig, at mikrofonene fungerer, at det er noen som ønsker deg velkommen i døren, at det er riktig lyssetting, at rommet er tilpasset til arrangementet som skal være, og så videre og så videre. Vi tok inngangspenger og tenkte at vi kan ikke kreve 90 kroner av folk, og så kommer de inn, liksom, så er det noen sånne tilfelligheter som skjer oppe på scenen. Også det å forberede de gjestene vi hadde på scenen, at